velkommen tilbake til Einars Industrier. Kistene mine er borte. I hvert fall de fleste. Jeg har fortsatt litt greier her, det kan vi ta med. Skal jeg ta med det her inn nå? Jeg tror jeg gjør det. Ok, da kan vi ta med kista også. Sånn. Den kista der kan fint være der, og den kista der skal fint få være der. Og den kista skal få være der. Da har jeg ryddet vekk alle kistene. Vi kan dumpe dette inn. Jeg må gjøre et eller annet for å håndtere ores på et eller annet tidspunkt. Sånn, og sånn. Og sånn. Ok. Så i forrige episode så fikk jeg på plass det systemet her. Jeg flyttet det hit i hjørnet. Vi kan ta en titt på nedsiden også. Så satte jeg opp en ekstra crafting grid her nede. Så jeg har en oppe og en nede. Her er lagringa, her er diskdriven, og printinga er der oppe. Jeg skal tette det hullet her i gulvet på et eller annet tidspunkt. Faktisk, kanskje vi rekker det i dag, kanskje. Men det jeg skal gjøre aller først er å flytte litt på disse skuffene. Og for å gjøre det så har jeg en plan. Jeg trenger noe som heter ikke importer. Ikke exporter, external storage, den greia her. Åh, den så skummelt ut et øyeblikk. Den så som jeg trengte ender chest, men det er accepts any chest. Ok, destruction core, construction core, improved processor og litt quartz enriched iron. Alt det her skal jeg ha i systemet, yes. Jeg har faktisk mer av dette i systemet. Cable, vi kommer til å trenge disse gutta her. Ok, en annen ting. Jeg trenger faktisk ikke å gå ned heller. Vi kan slette den. En annen ting jeg trenger er en... vent nå. Hvis jeg skriver noe her, så blir ikke det synkronisert hit. Så jeg må sette opp det. Just enough items synchronized. Jeg tror vi skal ha den sånn. Så hvis jeg skriver noe der, så blir det sånn der. Yes. Jeg skal ha en quantum chest. Quantum storage unit. Den er veldig billig. Jeg tror at den her har vært dyrere i andre modpacks jeg har spilt. Den bruker bare jern, obsidian og en kiste. Boom. Det som er fint med den her, i motsetning til sånne skuffer som man må utvide, oppgradere og sånne ting. Ups, nei, nei. Hvis jeg får ikke lov til å... Må jeg ha en åpen hånd når jeg skal høre? Der ja, ok. Det går jo an å sette inn oppgraderinger og sånn. Men den greia her, den har veldig mye mer lagring. Jeg tenkte jeg skulle bruke den her til cobble. Har jeg den? Det har jeg. Jeg tror vi skal sette opp utvidet lagring den veien her. Det blir spennende. Excavator har jeg også. Ok. Hvis vi går den veien der sånn, det ser ut som det skal gå helt fint. Boom. Og da kan vi rive ned veggen her også. Sånn. Sånn. Ok. Fint, fint. Jeg kan gjøre det pent senere. Da setter vi Quantum Storage Unit fint inntil veggen der sånn for eksempel. Den tenkte jeg skulle lagre cobblestone i. Kapasiteten er jeg litt usikker på. Den er i hvert fall ganske stor. Så hvis jeg nå først sjekker dette her, der, crafting grid. Fint, jeg kan høyreklikke på baksiden. Så jeg skriver cobble her nå. Oi, det var cobble i systemet, det skal det ikke være. Sånn. Så jeg putter all cobble oppi der. Den vil bare ha en type ting. Ikke noe cobble. Og så setter jeg på deg. Og så... Hvordan skal vi best gjøre det her da? Vi kan ta det ut fra deg. Sånn. Hvis jeg nå sjekker og skriver cobble. Hvis jeg skriver riktig. Hallo. Funker du ikke? Hva skjer? Dette har jeg testet før, og det funket det.
External storage. Ok, vi kan sette prioriteten her til 50. Sett. Gjorde det noe? Nei. Jeg kan plukke opp deg og få med alkobolen. Alkobolen? Er ikke kabelen gyldig? Sier sånn da. What? Dette har jo fungert før. Prioriteten er sett. Yes. Den er items. Den ser 536,8 millioner, står det. Så det ser jo ut som den egentlig ser at det er et romslig lager. Ja, se her. Den ser den. Men den ser ikke cobblestone inni selve systemet. Hva er dette for noe tull? Stone. Meget mystisk. Hva skjer hvis jeg stikker opp og henter mer cobblestone fra storage drawer her sånn? Ok. ok, det forsvant inn i systemet. Det forsvant hit, men det er ikke synlig. Dette her er en rar bug. What? Jeg skal sove, og så skal jeg fikle litt, og så skal jeg se om jeg finner ut hvorfor det her skjer. Ok, nå er det bare 30. Og den her ser ingenting. Greit, men hvis jeg nå hiver oppi litt mer. Så nå er det 542 der. Så ser den plutselig 478 av de. Den ser ut til å ignorere den første stacken, er det det som skjer? Den ser ikke den første stacken som forsvinner inn, men etterpå så dukker det opp. Aha. Så merkelig. Det er noe av det rareste jeg har sett, men greit. Hvis jeg nå bare plukker opp masse sånn, så skal det her havne i den kvantumkjesten. Kan for øvrig dytte vekk dette her også, sånn. Ok, så nå ser den 1,3K. Og det er det som er der også. Greit. Jeg synes det får være godt nok. Greit. Så jeg skal flytte over all cobblestonen, for det kommer før eller senere til å bygge seg opp alt for mye. Hvor mye er det vi har igjen her nå? Alt for mye til at jeg gidder å gjøre det her mens dere ser på. Vi får bare flytte over det jeg fikk nå. Sånn. Men for å flytte resten, så tror jeg jeg skal bare bruke packing tape. Jeg har ikke papir, nei. Ok, og til det så trenger jeg faktisk å ta en tur ut. Sånn. La oss lage masse papir og slenge det inn i systemet. Sånn. Det trenger man alltid, før eller senere. En gang til. Packing tape. Seals. Drawers for moving. Så håper jeg at det funker. Jeg har aldri testet det før. Hvis jeg trenger en per. Hvis jeg for eksempel skal flytte den her. Nei, den har mange bruk. Så da skal vi, kan ikke gjerne ta med den også. Sånn. Så kan jeg nå bare plukke opp disse kistene. Er det det som er greia? Har jeg min metok? Det har jeg. Yes! Nydelig! Oi, står det hva som er hva? Det står ikke hva som er inni. En av de må være... Greit. Du, som er helt oppe i hjørnet, du er cobblestone. Så da får vi bruke deg en gang til. Da får jeg en bruk igjen. Sånn.
Dere skal ned i kjelleren. Og så skal vi ha noe som heter en drawer controller. Bare kommer så langt. Den søppelbøtta, den har nesten kostet meg dyrt. Men vi kan ta med inn den også. Nå blir det rent og pent her ute. Hvor skal vi ha deg? Vi tar deg opp i hjørnet der sånn. Dette her har jeg sett Darwolf gjøre. Den er høyt der oppe. Litt usannsynlig at jeg kommer til å kaste noe der som ikke mener. Satser vi på i hvert fall. Ok. Ned hit. Og så tar vi og setter ned dere. Veldig kjekt å bare holde inn i skift og så dra musepekeren bortover. Ja, vi tar der, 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 der. Og deg skal vi gjøre noe annet med senere. Og så, jeg tror jeg skal hente ut nøkkelen min. Key. Så skal vi ta og låse alle disse her, før jeg glemmer det. Sånn, nå er de låst til den typen inventory. Ok, og så skal vi ha en storage controller. Hvorfor er ikke du lenger i... Åja. Storage... Nei, drawer controller er det. Drawer controller. Den der. Stein, redstone comparator, basic drawers og en diamant. Jeg tror jeg har nesten alt, bortsett fra dette. Åja. La oss lage noen og slenge oppi, sånn. Nå lager vi to sånne, og så mangler jeg bare en drawer, typisk. Da kommer jeg til å få en ledig der, men ok. Vi lager der. Basic drawers 1x2, nei nei. Basic drawer, takk. Sånn, og sånn. Drawer controller. Så setter vi den der sånn. Nå får jeg lov, må tro, til å sette en external storage der. Vi trenger en external storage til. External storage. Joink. Den vil ikke leve på samme plassen, nei. Ok. Burde jeg flytte på deg? Jeg tror jeg flytter på deg. Setter vi deg der. Og så kan du stå der. Og du stå der. Sånn, da har jeg koblet til begge to. Nå bør den se for eksempel at jeg har masse wood. Det gjør den ikke. Skal du være kranglet også? Hvis jeg setter prioriteten her nå til 40. Vil det gjøre noe? Vil det ha noe å si? Du ser ingenting. Wood. Nei. Oak. Hvorfor skal disse være så kranglete nå? Hvis jeg plukker ut wood og høyreklikker ned. Kanskje du trenger å være på toppen? I så fall så kunne jeg unngått å flytte på hele den greia der. Cable. Sånn. Hvis jeg høyreklikk på den, så går det til en av disse skuffene. Fordi hvis jeg tar litt sånn forskjellige ting og bare høyreklikker her, så tømmes inventoryet mitt. Og det blir sendt til disse kistene, for den står og snakker med alle de. Åja, ok. Ja, det så ut som det hjalp å flytte til toppen. Nå ser den at hvis jeg for eksempel... Plukker ut masse sand. Nå er det den tom for sand faktisk. Og dytter det inn. Så skal ikke det gå i harddiskene mine. Det skal gå dit. Så det gjorde den ikke. Aha. Filler. Husk å sette prioritet først. Sand. Ok. Nå vil jeg ut med det. Sånn. Og så inn igjen. Rutt, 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 rutt. Nå skal det ha gått hit. Yes. I stedet for å ta plass på harddiskene mine. Så da har jeg fått flyttet på alt det som tar plass.
uten å faktisk fylle disken, som i og for seg full nok med det som er. Da trenger jeg bare å flytte over det som er i den her. Vi setter deg der. Den ikke i kontakt med den der, så hvis jeg har cobble inventory, så skal ikke det kunne gå noe sted, nei. Sånn. Jeg trenger å eksportere alt som er i den der. Exporter. Det er sikkert en importer jeg trenger. Importer. En destruction core, cable og improved processor. Det har jeg. Oi, jeg hadde akkurat det jeg trengte. Så hvis jeg setter deg der, begynner du nå bare å suge ut ting, man tror? Ja. Det går veldig sakte, da. Og da skal vi se på noe annet som en greie her, og det upgrade. Refined storage. Vi har range upgrade. Speed upgrade, det den jeg trenger. Og da trenger du en upgrade, sukker og redstone en upgrade. Det improved processor, glass og så videre. Sånn. Nå lager vi vi lager tre av deg. Sånn. Vi lager fire av deg. Sånn. Så trengte jeg litt sukker. Da kan vi like gjerne lage litt sukker. Sånn. Inn med sukker. Ja, det var alt. Jeg trenger å gå opp bare for å bruke den maskinen her sånn. Oi, vi trenger rødstein også. Og vi trenger faktisk det sukker jeg tok ut. Sugar. Hold inn shift og midtre museknapp, så får du ut det du trenger. Og så trengte vi redstone. Solderer. En sånn. Da får vi speed upgrades. Jeg tror også det noe som heter en stack upgrade. Stack upgrade. Den trenger, aha. Sukker og fire speed upgrades. Det gir en stack upgrade. Haha. Jeg trenger flere upgrades. Hvordan så den ut? Det var en sånn. Og det hadde jeg. Oi, jeg hadde akkurat nok til å lage en til. Mhm. Da skal jeg lage de, og så kommer jeg straks tilbake. Hør på det her. Når systemet starter, så bråker det veldig mye. Så jeg tror jeg skal prøve å lage noe som heter en muffler. Sound muffler. Noteblokk. Sånn. Noteblokk og ull. Så tar vi den. Så tar vi den ned hit. Og så setter vi den her nede i hjørnet. Vi trenger egentlig ikke at den skal tas til hele all lyd som finnes. Holdt ikke det? Tar ikke du lyden derfra? Åh, det juks! Du skal ta lyden fra de ovnene. Oh my god, den gjør ikke jobben sin. Nå ble jeg skikkelig skuffet. Jeg må finne på et eller annet for å unngå den lyden der. Uansett. Speed upgrade. Da har jeg fem stykker. Stack upgrade. Dei. Sånn. En sånn og en sånn. Nå skal vi se hvordan går det med flyttinga av ting. Det går veldig, veldig sakte. Så hvis vi nå flytter inn dere to, da går det litt fortere her. Jeg kunne ha puttet inn flere speed upgrades, men ja, innen jeg rekker å lage den, tror jeg, så er den her tom. Og det, alt det her skal nå havne her sånn. Ikke der sånn, men der sånn. 2K. Jeg håper virkelig at det havner der, at det ikke havner inne i harddisken her. Nei, hva er det som skjer? Nei. Mistet du prioriteten din? Ja, det gjorde du. Upsi! filleren. Ok, hva gjør vi nå? Jeg kommer til å trenge en disk manipulator nå. Disk manipulator. Machine casing, storage housing, destruction core og construction core. Ok. Disk manipulator. Vi trenger machine casing.
En sånn, Destruction Core og Construction Core og Storage Housing ganger 2. Sånn, da tror jeg har alt som trengs. Disk Manipulator, greit. Vi setter deg der. Vi trenger items. Vi skal ha mode whitelist. Hvordan er det her er? Vi skal kun slippe gjennom. Dette har jeg aldri gjort før, så dette blir spennende. Vi skal kun slippe gjennom cobblestone. Der legger jeg det litt. Så hvis vi setter deg der. Din prioritet er ikke satt, nei, så nå må vi sette prioriteten her. Pluss 50 set. Sånn. Priority 50. Hvis vi nå tar ut den disken som nesten ble full, og putter deg inn der, der ja, da begynner du å dytte ut igjen cobblestone, som havner her. Tror jeg. Kan ikke skjønne annet. Og da kan vi bruke, aha, speed upgradene har jeg på meg, så da putter vi deg og deg inn. Nå bør du dukke opp her. Yes. Da er du på vei over. Greit. Og så får vi fullføre importeringen etterpå. Bare du blir ferdig. Når den er ferdig med å gå gjennom og vaske ut all cobblestone fra disken, så skal den havne der sånn. Hva skal vi gjøre med den der i mellomtiden da? Vi kan prøve å sette den her, og så se om den er effektiv neste gang de her sparker i gang. Ok, tror den er ferdig nå. Skal den scanne gjennom resten av disken? Er det her akkurat som sånn defragmentering? Den har ikke stort andre steder å flytte ting da. Spennende. Det kommer ikke noe overhenger. Var det noe annet jeg skulle fikse i dag som jeg drev å snakke om? Ja, vi kan... Nei, det kan jeg ikke, for disken min er opptatt i manipulatoren her. Den ble nesten tom, så vi sier det er godkjent. Vi sitter disken tilbake. Sånn. Tilbake til 55. Og så setter vi på deg... Nei, what? Det der funker veldig dårlig. Hopp. Setter deg der igjen, og så sånn, og da skal du havne her. Ok, nå funker det riktig. Nå kan jeg da også lage den malingsmaskinen som jeg trenger for å begynne å faktisk gjemme veggene, gjemme kablinga i veggen her. Vi trenger en painter. Painting machine. Machine chassis. Se så utrolig mye mer behagelig det er. Åh, electrical steel hadde jeg ikke nok av. Hva er oppskriften på electrical steel igjen? Det er coal, iron og silicon. Ok, har vi silicon til overs? Det har vi ikke. Har jeg mer her? Det har jeg. Fint. Vi kan putte inn dette og dette. Vi kommer til å trenge en halv stack med jern. Og coal... Coal powder, det hadde jeg ikke alt for mye av, så vi tar og lager litt mer, sånn. Electrical steel, du skal være i alloy mode, sånn, sånn og sånn. Så da skal den få gjøre seg ferdig, og i mellomtiden så tror jeg at den her har gjort seg ferdig også. Se der, ja. Boink, boink. Speed upgrade, den stack upgraden, den har jeg ikke bruk for nå. Men den speed-upgraden, den kan vi putte inn i den. Fungerer stack-upgrade her? Det hadde vært interessant. Nei, den får ikke plass der sånn. Ok. Tenk om vi kunne lage en hel stack med et eller annet. Vi kan putte vekk deg også. En annen ting som skal oppgraderes ganske snart, det er disse maskinene her. Boink.
Lyden er lavere i det hjørnet her, fordi det er en møffler der nede. Den er bare ikke lavere der det teller. Der ja. Ah. Pluz. Pluz. Gjør jobben din. Ok. Vi kan demonstrere hva den her gjør ved å heller stikke bort hit til hvor kuene er. Hallo. Hvis vi setter den her sånn, blir det plutselig mye stillere. Veldig kjekk å ha i nærheten av bråkete steder, men tydeligvis ikke der du har Stirling Generators. Irriterende nok. Har jeg nok nå? Det tror jeg. Ja. Painting machine. Denne her er veldig kjekk. Vi kan sette deg der. Så får du strøm. Og med deg så kan vi nå lage conduit. Conduit fasad. Da lager vi noen av deg. Og vi trenger chiseled stone. Har vi noe av det til overs? Stone bricks. Vi tar ut en av deg. Sånn. Og så trenger jeg en chisel. Du er der. For dette her er chiseled stone, ja. Så hvis jeg setter deg der, så er det vel weathered bricks. Sånn. Ok, så jeg kan dytte inn deg og dytte inn deg, så får jeg sånne fasadeblokker som vi kan skjule kablinga med. Er det noen andre steder jeg trenger? Trenger den egentlig? Det er bare akkurat her sånn at jeg trenger noe å gjemme kabler med. Kunne putte noe her i gulvet da. Faktisk. Det ene hullet her sånn kan vi jo bare tette igjen. Så har vi deg. Se der ja, så fint. Sånn, sånn. Sånn og sånn. Resten er egentlig ikke så farlig med. Nå ble den ferdig likevel da. Ok. Da tror jeg at jeg sier meg fornøyd for i dag. Hvorfor gikk jeg ned? Jeg skal ut og se at alt ble riktig på utsiden. Ja. Da, ups, la oss ikke stå der plutselig så vokser ut tre inn i hodet på oss. Da sier jeg takk for i dag, og så ses vi i neste episode.